Jeg har ofte og lenge jobbet med helsefremmingstenkning fra jeg begynte som kommunepsykolog i Vågsøy kommune, som første jobben min når jeg var grønnskoling i 1981. Så jeg har jobbet på Institutt for samfunnspsykologi med arbeidsmiljø og sikkerhet, arbeidsmiljø og helse og lokalsamfunnsbasert rusforebygging i 5 kommuner rettet mot eldre, ungdom og unge voksne. Før jeg kom til kompetansesenteret og forskningsavdelingen ved Bergenslinkene, hvor jeg nå har vært i 16 år blir det. Og så har vi da gjort en del ungdomsundersøkelser på kompetansesenteret og i forskningsavdelingen i Bergenslinkene. Det har nå utviklet seg også da til å gå inn i ungdata, som mange kjenner til og har hørt om. Og på bakgrunn av noen resultater derfra, så vil jeg da stille spørsmålet. Kan det tenkes at forebyggingstiltakene vi holder på med rundt omkring i kommunene faktisk har virkning? Instituttsektoren og forskningene sier jo at det har de ikke. Nordahl-utvalget sier at det har de ikke. Forskerkommisjonen fra 2003 sier at det har de ikke. Thomas Baber og Co. sier at nei, det er det lite som tyder på at dette har noe særlig virkning. Det er de store tilgjengelighetsreduserende virkningene på samfunnsplan som virker. Ok, vi skal se. SIRUS gjorde sine årlige ungdomsundersøkelser frem til 2008, hvor de ga opp på grunn av synkende svaralternativer. Men vi ser utviklingen frem til 2008-målingen, som var den siste, og vi ser at gjennom 90-tallet og utover 2000-tallet så økte alkoholbruken blant 15-20-åringer, så dette er målt på. Frem til for guttenes del 2003-2005, 3 for guttene, 5 for jentene, da bikket det, snudde det seg, og så begynte det å gå nedover. Og det gjorde det jevnt og trutt stort sett frem til 2008, når målingene sluttet. Hva er det vi ser? Vi gjorde ungdomsundersøkelser i Bergen kommune, vi begynte i 1999, og har gjort det i 2002, 2004, 6, 8 og 10. Vi har akkurat fått dataene for 13. Når vi ser på her gutter og jenter, tydelig beruset på alkohol siste halvår, og sammenligner de 6 målingene over 10 år, vel, så ser vi at det er en klar andel, økning i andelen som ikke drikker alkohol, både for gutter og jenter på 8. trinnet, en klar nedgang i andelen som drikker mye. Og vi ser det samme på 10. trinnet. Dette er da 14-16-åringer, og vi ser denne trenden da allerede fra et sted mellom 1999 og 2002, og det passer egentlig med tidspunktet på at det bikker over i SIRUS-undersøkelsene for den litt eldre gruppen, 15-20-åringene. At det kommer litt senere i alder. Hva er det vi ser? Hvordan skjer dette her? Vi ser det samme på cannabis. Og jeg kan jo si at hvis vi går tilbake her, så øker denne her tendensen, ser ut med enda kraftigere fra 2010 til 2013. Veldig spennende. Når vi snakker med Bergen kommune, så sier de at det er ganske stor aktivitet i Bergen kommune når det gjelder forskjellige programmetiltak. De har en rekke forskjellige aktiviteter, programmer og som vi ser nederst her, forebyggingstype tiltak som er inne i kommunen. Og når vi snakker med skolene, så er det en lang rekke med sånne tiltak som gjennomføres. På kryss og på tvers over tid, over litt her og litt der, og sånn, ikke systematisk nødvendigvis. I tillegg har du ting som retter seg mer mot sivilsamfunnet, som av og til programmet, som også kommer på, og andre sånne tilsvarende, som kommer på tillegg av disse skoleprogrammene. Sånn. Og Nordahl-utvalget sier disse virker ikke, Forskerkommisjonen sier de virker ikke, Baber og Co. sier de virker ikke.
Og hva er det som virker? Jo, de sier de virker. Det som virker er aldersgrenser, vinmonopolordninger, skjenketider, promillekontroller og regler. Hvordan sier de at disse ikke virker, og de andre virker? Jo, her bruker de effektstudier med kontrollerte eksperimentale eller kvasi-eksperimentale design. Finner ikke effekter av dette her over relativt kort sikt. De sammenligner enkelttiltak, og så avskriver de det. Har de noen gang prøvd å måle effekten av skjenketider, vinmonopolordninger, begrensninger, aldersgrenser og sånn og sånn? Aldri vært sjekket med den typen metodikk. Da tillater de plutselig helt andre typer metodikker for å kunne konkludere. Norsk psykologforening vedtok i 2007 å kopiere den amerikanske psykologforeningen sin prinsipperklæring om evidensbasert psykologisk forskning, eller praksis. Og det er tre hovedstolper i det. Det ene gjelder at vi skal basere oss på den beste tilgjengelige forskningsevidensen. Vi skal bruke den gjennom vår kliniske ekspertise og tilpasse det til pasientens egenskaper, verdier, kontekst og ønskemål. Hva er beste forskningsevidens? For de fleste forhold som gjelder psykisk helse, så består årsaksbildet av om det går godt eller dårlig, av nok så kompliserte kjeder av sammenhenger mellom mange variabler som er fysiologiske, som er psykologiske, som er sosiale og samfunnsmessige. Og veldig ofte sånn så gjelder dette her relasjoner og kontekst. Eksperimentell metode, RCT-forskning, kontrollerte design, er designet ene og alene for å luke vekk all kontekst og kunne sammenligne den rene effekten mellom to variabler. Og da er det veldig sjeldent at det gjør stor mening å kun benytte seg av den typen metodikk når vi skal forske på effekter innenfor denne kompleksiteten vi har her innenfor vårt felt. Vi må bruke en helt annen metodetilfang. Vi må bruke kvalitativ metode, vi må bruke Edgar-systemet, vi må bruke epidemiologi, befolkningsstudier. Vi må ta med alt i bruk, og vi må basere oss på de basaldisciplinene vi har i psykologi, i sosiologi, i medisin og i alle andre fagfelt. Poenget er at ulike forskningsmetoder er i forskjellig grad egnet til å belyse ulike problemstillinger. Og de må vi da bruke og tilpasse sånn at vi tilpasser oss til det vi skal forske på. Og når vi har disse komplekse kjedene, som vi antageligvis da er ganske sikre på vår problematikk i både ungdomskriminalitet, ungdomspsykisk helse, ungdomsrus ligger i, så må vi bruke de metodene. Vi kan ikke basere oss på RCT-type metodikk, altså randomiserte, kontrollerte tiltak. Og dermed sier jeg at den forskningen som Beibo, Nordahl og forskningskommisjonen baserer seg på, den er ikke gyldig. Så konklusjonen deres er ikke gyldig. De baserer seg på en metodikk som på en måte er gitt at de ikke vil kunne finne effektene. Hvis vi da tar det som utgangspunkt, så hvordan skal vi prøve oss å beskrive virkeligheten? Vi har fått en ny folkehelselov som trådte i kraft 1.1.2012, og den sier noe om at formålet med loven er å bidra til en samfunnsutvikling som fremmer folkehelse, og herunder utjevner sosiale helseforskjeller, som da har vært nevnt flere ganger her i disse dagene. Og så sier loven: folkehelsearbeidet skal fremme befolkningens helse, trivsel, gode sosiale og miljømessige forhold. Dette er en helt klart, dette er en levekårsrettet lov. Helsefremming og trivsel og sosiale og miljømessige forhold. I tillegg til at man skal bidra til å forebygge. Og så sier han at det er ansvar til kommunen, ansvar til fylket og ansvar til staten. Ansvar til kommunen er sitert akkurat som i formålsparagrafen. Kommunen skal fremme befolkningens helse, trivsel, gode sosiale og miljømessige forhold. Det skal kommunen gjøre.
Vi skal fremme folkehelse innen de oppgaver og med de virkemidler som kommunen er tillagt. Det vil si hele sakstilfanget i kommunen. Og kommunen skal også legge til rette for samarbeid med frivillig sektor, blant annet. Fokuset er veldig på levekår, veldig på helsefremming, veldig på trivsel. Dette er jo ikke nytt med folkehelseloven av 2012. Dette kom jo i Ottawa-charteret til Verdens helseorganisasjon allerede i 86, oversatt til norsk i 87 av daværende helsedirektoratet. Og som sier noe om at hovedpoenget er å skape en sunn helsepolitikk, og vi skal skape støttende miljø, vi skal styrke lokalsamfunnets innsats, i tillegg til å utvikle mestringsmetoder og tilrettelegge. Veldig lokalsamfunnsbasert, veldig miljøorientert, og første setningen nesten lyder, dette plasserer helse på sakslisten til de bestemmende organer på alle områder og alle nivåer. Og går vi da til kommunen, så kommer oppsummeringen av folkehelseloven, helse i alt vi gjør, klart frem her. Det skal inn på alle saksområder i kommunen, det skal inn i alle planer, det skal inn på alle nivåer og i alle saksbehandlinger. Folkehelse, helsefremming og forebygging. Folkehelse er mer enn det selvfølgelig, men hovedvekten ligger der. I en NOU fra 1991 så defineres da helsefremmingsinnsatsområdet som forholdet mellom levekår og risikofaktorer. Mens området for forebyggende innsats retter seg mot forholdet mellom risikofaktorer og oppståtte problemer. Så vi kan helsefremme her borte, så gjør at vi ikke oppstår risikofaktorer. Og jeg vil tillegge at det oppstår beskyttelsesfaktorer som virker inn på forholdet eventuelt her og eventuelt her. Hvis vi gjør det, så vil vi også forebygge problemer. Hvis risikofaktorene ikke oppstår, hvis beskyttelsesfaktorene oppstår, så vil vi unngå problemer. Så det at helsefremming er mitt postulat. Helsefremming er den aller beste forebygging man kan tenke seg. Den mest effektive, og den er rettet mot levekår, altså det folkehelseloven sier, miljø og trivsel. De fleste av dere kjenner Uri Bronsen Brenner og hans økologiske modell. Jeg skal gå gjennom den en gang til likevel, fordi at, jeg tenker at det er en bit av den modellen som vi har en tendens til å se litt vekk fra. Men på toppen hos Bronsen Brenner så ligger makronivået. Det er kulturveven vi på en måte er en del av alle sammen. Det er typisk norsk å være god, vi har vært vikingetiden, vi er verdens likestilte samfunn, vi er verdens rikeste, vi har det bra, vi har veldig god utvikling blant ungdomskullene nå. Så har vi noe som er typisk Oslo-kultur, og vi har kanskje noe som er typisk bergenser-kultur, og vi har noen i Aurland og noen i Nord-Norge, og de er forskjellige rundt omkring. Og det ser vi for eksempel bare på noen kommuner rundt omkring i Hordaland. Ytterst i Hardangerfjorden så var det 40% av jentene og 30% av guttene som i alderen 17-25 år som ikke drakk alkohol. Midt inne i fjorden var det 20-15% som ikke drakk alkohol. Innerst i fjorden var det 5% av guttene og 10% av jentene som ikke drakk alkohol. Innover en fjord så bare detter alkoholfraholdsadferden dramatisk. Samme fylke. Klart, store kulturforskjeller som kan være norske, kan være europeiske, de kan være norske, og de kan være lokale. En av kommunene var motsatt av de andre fire kommunene. Der var det nesten dobbelt så mange gutter som jenter som ikke drakk alkohol i denne aldersgruppen. De andre kommunene hadde et mye høyere tall med jenter som ikke drakk alkohol. Og hva sto der i magen på spørreskjemaet til en av guttene fra den kommunen? Det sto, da er jeg ikke bare
å vekse opp i en kommune som er verdensmester i verdensmestere. Og de som kjenner litt til Idretts-Norge, de kan ha mistanke om at det kanskje var Voss kommune. Og det var det. Ok, på andre siden hos Brønn som brenner så ligger mikrosystemene, mikronivået. Som er der vi alle på en måte er i daglig kontakt med andre mennesker, ansikt til ansikt, i dialog, i interaksjon. Det er familien, det er skolen, det er arbeidsplassen. Sånn. Dette er jo bare symbol for mennesket, enten det nå er en pensjonist, eller en ungdom, eller en barnehagebarn, eller hva det er. Det er barnehagegruppen, det er fritidsklubben, det er fotballlaget, det er alle disse. På et mellompunkt så ligger exonivået. Det er institusjonene rundt omkring oss som på en måte påvirker oss og familie og nettverkene våre indirekte ved at fabrikken utvider, eller jobben legges ned, eller mor får dårligere lønn, eller bedre lønn, eller det blir bedre sykehjemsplass for å hjelpe bestemor, og alle disse tingene som påvirker oss på forskjellige måter gjennom mikrosystemet. Ikke nødvendigvis direkte på oss, men gjennom mikrosystemene våre. Skolen blir pusset opp. Skolen blir lagt ned. Og så kommer kanskje det viktigste poenget hos Brønn som brenner i en sånn helsefremmings- og forebyggings- og lokalsamfunnskontekst. Nemlig det han kaller for mesonivået. Og mesonivået er da limet og forbindelsen mellom de forskjellige mikronivåene vi har en del av. Det er kontakten mellom skole og familie og idrettslag og fritidsklubb og kulturinstitusjoner og nabokjæringen og alle de som på en måte omgir oss. Og et godt mesoutviklet nivå skaper en struktur og et nettverk som må finnes i lokalsamfunnet, den kan ikke finnes andre steder, men lager til rette for en god tilhørighet, en god trygghet, en mulighet til å bli fanget opp hvis du er ferdig med å skli ut. Altså også et trygghets- og tilhørighetsnett og et sikkerhetsnett. Og dette kan som sagt kun finnes i lokalsamfunnet, ingen andre steder. Tilbake til folkehelse, levekårsfokus, forebygging. Problemer. Vi sier i nasjonale planer at det som er viktig å fokusere på når det gjelder forebygging, det er hjertekar, muskelskjelett, psykisk helse, særlig kreft, de fire. Psykisk helse kan vi kanskje dele opp i psykiske vansker, alkoholproblemer, kriminalitet, stoffproblemer, og kanskje til og med ulykker til en viss grad. Dette er globale fjernemålsetninger, selv om vi deler opp psykisk helsefelt i sånne biter. Så det er like globalt. Det er ingen bryter eller reguleringsknapp vi kan skru på for å få ned psykiske vansker eller for å få ned kriminaliteten. Det er ikke noe direkte tilgang. Det er så diffus, det er så globalt. Vi må finne hva er det som kan ligge bak sånne ting. Selvfølgelig genetikk til en viss grad. Fint lite vi kan gjøre med. Hva andre ting? Jo, for eksempel, kanskje skoletrivsel har en ting med å gjøre her. Kanskje økonomiske forhold, kanskje boligforhold, arbeid, sosiale nettverk, familie, fritid, reaksjon, organisasjonslivet, og så videre, og så videre, og så videre. Den listen kan bli veldig lang. La oss ta skoletrivsel. Det er også et globalt mål. Det er ikke en bryter vi kan heller skru på for å regulere skoletrivselen opp og ned. Sånn. Vi må bak skoletrivselsbegrepet finne hva består skoletrivsel av, hva er det? Og da kan vi finne en lang liste av ting, fra lærerkompetanse til inneklima, til regelverk og håndhevelse, til ledelsesforhold, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre, som vil påvirkes positivt eller negativt, og påvirke skoletrivselen positivt eller negativt. Felles for disse er at de er lokale. De kan være så lokale at de er til en kommune. De kan være så lokale at de er til en skole. De kan være så lokale at de er inne i et klasserom, eller toalett for den saks skyld på skolen. Hvis det stinker, så øker ikke skoletrivselen.
hvis lærerkompetansen og samarbeidet i læreverket er dårlig, så øker ikke skoletrivselen. Hvis alle disse faktorene og de andre vi kan tenke oss fungerer godt og optimaliseres, så øker skoletrivselen. Helt sikkert. Gjør vi tilsvarende øvelse for hver av disse andre, så finner vi mange lokale forhold som vi kan påvirke. Dette er summen av levekårene vi lever i et lokalsamfunn. Dette har politikerne, dette har fagfolkene, dette har skoleledelsen, dette har lærerne kontroll over og faktisk mulighet til å påvirke. Og har vi gode nabolagsgrupper, har vi gode mesonivåer, så vil vi kunne ha være empowerment til at vi kan påvirke politikerne våre, påvirke strukturene våre i rett retning. Så vi kan selv gjennom frivillighet og samarbeid kunne påvirke disse tingene, fordi de er lokale, og fordi de faktisk er, gitt at vi har tilstrekkelige ressurser og økonomisk muligheter til å endre de i ønsket retning. Og gjør vi dette for alle disse og andre tenkelige sånne, så er jeg helt bombesikker på at over tid så påvirker vi også disse globale forholdene i positiv retning. Og jeg spekulerer på om det er det vi ser noe av når vi ser utviklingen blant ungdommen i alkoholbruk, cannabisbruk og så videre. Ikke effekten av det enkelttiltaket, så kast masken hadde vi i høsten 92 eller 2012 eller noe sånt, og målet det 3 måneder etterpå. Nei. Dette over tid. Så vet vi noe om, og det sa vi også fra ungdataundersøkelsene, at det er en veldig sterk sammenheng mellom foreldreregler, foreldreholdninger, regler om hjemmetider og disse ungdommer sin alkoholbruk. Dette her er da elevene sin opplevelse av foreldrenes holdning til når de unge skal kunne drikke alkohol. Noen opplever foreldringen mener at ungdommen aldri bør drikke alkohol. Noen mener de ikke bør få lov å drikke alkohol før de er 18, sant? Som regelverk og loven sier i Norge. Eller noen mener de kanskje ikke bør bruke før 16 år. Det begynner å bli litt sånn shaky regler her. Kommer an på hvordan jeg oppfører meg, er det noen som opplever at foreldrene mener. Og noen sier at jeg kan gjøre som jeg vil. Og til venstre her så ser vi søylene for andelen som ikke har vært beruset etter hva slags regler de opplever. Sånn? Og de som da opplever de strengeste foreldrereglene, der er det 77-90% som ikke har vært tidlig beruset de siste 6 måneder av alkohol. Kommer vi til de aller slappeste regler, så er det 16-29% bare som ikke har vært tidlig beruset. Og går vi til andre de siden av skalaen, det å ha vært beruset tidlig mer enn 4 ganger, så ser vi at de som har de strengeste reglene, det er 5% som ikke har vært, nei, som har vært tydelig beruset 4 ganger eller mer. 5 ganger eller mer, unnskyld. Kommer vi til de slappeste reglene, så er vi oppe i 40-60%. Kjempesammenheng mellom foreldreregler og alkoholadferd. Og når vi da har målt også disse reglene i alle undersøkelsene siden 2004, så ser vi at det som har endret seg på de 6 årene, det er altså at andelen som opplever at man ikke har, skal bruke alkohol før 18, altså i tråd med lovverket, har økt fra 61-71%. De andre har ikke endret seg. Og så vet vi at veldig mange av disse forebyggingsskoleprogrammene, de har en foreldrekomponent som fokuserer på foreldreregler. Kjærlighet og grenser gjør det, ung og rus gjør det, sette grenser mot enda gjør det, sterk og klar gjør det. Så det har vært et sterkt fokus over tid på foreldreregler. Jeg lurer på om her måler vi faktisk et resultat over et 6-årsperiode som vi kan se i Bergenskolen. Her har vi tusener av besvarelser på hvert årstrinn, og vi får disse tallene ut. Foreldrereglene, oppfattet foreldrereglene, har endret seg hos ungdommen. Sant? Dette er opplevelsen hos ungdommen vi måler. Og så spør vi en del andre ting om foreldre, om ungdommens oppfatninger om foreldre. Blant annet så har vi et spørsmål, jeg lytter mer til foreldre enn til jevnaldrende når det gjelder rus.
Cirka 2/3 av ungdommene sier at de er enige i det. Mens motsatt, jeg lytter mer til jevnaldrende enn til foreldre om rus, så vi nærer rundt 1/3. Så klart flertallet av ungdommen sier at de lytter mer til foreldrene enn til jevnaldrende. Er det i tråd med det vi trodde liksom tidligere, som er basis for peer-metodikken, altså jevnaldringsmetodikken? Det var en myte som sa at når du blir tenåring, så hører du ikke på foreldrene lenger. Det er kun viktig hva jevnaldrende mener. Det er ikke det ungdommen sier. Og så spør vi i tillegg om hvor viktig er foreldrene sine meninger og holdninger når det gjelder en del områder i livet. Og så har vi et annet spørsmål sett. Hvor viktig er vennene dine sine holdninger og meninger når det gjelder de samme områdene i livet? Og når vi sammenstiller svarene på de, hva ser vi? Stort sett, Tysnes, Øygarden, Vågsøy, klær og musikk er vennene viktigst på. Religion, mat, rusmiddel, mann, kvinne, sex, politikk og utdanning, yrke er foreldrene viktigere på. Og særlig viktig når det gjelder rusmidler. Og den profilen her, den kommer ut identisk omtrent i alle kommuner. Og når vi kan da gå inn i foreldremøter med disse figurene, eller dere kan gå inn, eller skolen, eller læreren, eller hvem som gjør det, gå inn i foreldremøter med sånne figurer og vise hvordan det er, så sier det til foreldrene klart og tydelig, dere er kjempeviktige. Deres regler er kjempeviktige. Ungdommen hører på dere. Ungdommen til og med vil at dere skal kunne hente dem når de har vært på fest. Hvilket betyr at ungdommen sier, det er helt greit at dere ser meg når jeg kommer ut av festen. Kunnskapssenteret kom i fjor høst ut med en ny rapport, en kunnskapsgjennomgang av skolebaserte tiltak, og har da i motsetning til Nordahl-utvalget og Forskerkommisjonen og Thomas Beiber og Co. konkludert med at der finnes skolebaserte tiltak som har effekt. Og så sier de, det finnes skolebaserte tiltak som trolig har effekt. Og så sier de, det finnes skolebaserte tiltak som muligens har effekt. Og så sier de, det finnes skolebaserte tiltak som trolig ikke har effekt. Og så til slutt, det finnes skolebaserte tiltak som vi ikke kan si om de har effekt eller ikke, fordi at det er for lite dokumentasjon. Veldig nyansert oppsummering og konkludering, men for første gang får vi en kunnskapsoppsummering som faktisk sier at skolebaserte tiltak har og kan ha effekt. For å finne ut hvilke det er. I Nordahl-utvalget var Kast masken evaluert og Sterk og klar var evaluert, og begge fikk strykkarakter, selv om Bergensklinikken i sin forskningsavdeling allerede da hadde evaluert begge to og funnet små målinger på effektresultater av dem, med den begrensete typen metodikk som er kritisert i sted. Det er fredag ettermiddag. Jeg spør i utgangspunktet her, hvorfor har alkoholkonsumet blant tenåringene gått ned de siste 10 årene? Stikk i strid med trenden ellers i samfunnet. For vi vet at alkoholkonsumet blant voksenbefolkningen har gått opp. Det er blitt vanligere å drikke i ukedagene, så eksponeringen for alkohol i hjemmene har økt. Etter røykeloven så har forekomsten av halvlitere langs fortausmeterne i byene også eksplodert. Så eksponeringen for alkohol har økt både ute og hjemme, og antall vinglass i kokkeprogrammer på fjernsyn har økt. Det fantes ikke sånt i Ingrid Espelid. Da var det persillekvass, sant? Nå er det vinglass. Så eksponeringen har økt hele tiden, alle steder, i media, ute, hjemme. Og likevel går dette her ned hos disse ungdommene.
Og jeg tenker at det er kanskje mange forklaringer på det. Det har vært lansert særlig fra Østlandsområdet at det er økningen i andelen muslimske innvandrere som kan være forklaringen. Men de drikker ikke, i hvert fall skal ikke drikke, teoretisk. Kanskje det kan være tilfelle i Indre Drammen som går fjellområdet, eller Indre Oslo Øst eller noe sånt. Men ikke i Bergen, der ikke er det så stor. Og om det så kanskje kunne være delforklaring i Bergen også, så er det i hvert fall ikke i Odda, og i Bømlo, og på Askøy, og i Årdal. Altså alle de stedene vi også måler og finner akkurat samme tendensen. Så dette er en reell tendens. Kant, det var nevnt tidligere, de sitter og nerder på data, på kelleren, på gutterommet, jenterommet, holder på å isolere seg, de har ikke tid til å gå ut og drikke. Kanskje Facebook og World of Warcraft og alt dette er en delforklaring på det. Kanskje det er en helsetrend som kommer, sunnhet, trening, jogging, kropps, som er veldig kontrollerende og som kan føre de til å holde seg vekk. Det kan være en del av forklaringen. Men jeg tror også at dette andre vi snakker om er en delforklaring. I forhold til BCR-målingene, hva tar man høyde for da i forhold til andre rusmidler som de da gjerne bruker i stedet for alkohol? De ser vi jo også på. Vi så for eksempel at cannabis også gikk ned i Bergen, sant, og fortsatte. De andre rusmidlene i ungdomsmiljøene her, de er så små andeler at du kan ikke lese trender. For det er ikke rom for å finne trender, for det tallene er så små. Og det vi ikke har, det er jo disse nye syntetiske, de kommer inn i ungdata nå. De er det kanskje en økning på litt eldre ungdomsgrupper, på, særlig i utenfor byene. Mindre i byene, faktisk. Men det er noe vi tror mer enn vi vet. Dette her er jo en diskusjon. Nå har Jan-Erik det tilfellig satt. Vi er rundt i kommunene og presenterer ungdata. Den svenske undersøkelsen som er laget av LUP, som tilsvarer litt NOVA, litt helsedirektoratet, finner jo akkurat det samme i svenske kommuner. At det har vært en nedgang i hasjbruk blant ungdom. Ja. Og så er det litt som vi har pratet om her nå, liksom sånn, hvem er det vi snakker om? Mm. Det tror jeg er viktig. Erik har jo allerede presisert at det er en gruppe med ungdom som ikke er til stede. Mm. Men vi har altså svarprosenter på rundt 90 og oppover av det totale antallet elever på skolen som har svart på den undersøkelsen her. Mm. Og igjen, hvorfor skulle de være mer løgnaktige nå enn for 10 år siden. Det er det som vi... Og så jevnt stigende lønnaktige som over. Det er ikke veldig sannsynlig det. Og det som vi også ser, altså den gangen vi drev å punche spørreskjema, når vi kunne se hva den gutten fra Voss hadde skrevet i magen, ikke sant? Da så vi jo også hvor utrolig samvittighetsfullt disse ungdommene fyller ut disse spørreskjemaene. Altså, hvis de hadde krysset feil et sted, så var det svarting og ut og pil, de mente dette, og sånne voldsomme greier, og det var helt vanlig. Og så var det noen som du så var bare bøll. Og de kunne du se på forsiden av spørreskjemaet, ikke sant? For den var jo der tegnet ut med kuk og jævelhorn og allting, ikke sant? Så du så det, men flert den store bildet, det var utrolig samvittighetsfull utfylling. Altså, hva slags aldersgruppe er det? Eldre, yngre, ungdom? Ja, dette er jo ungdomsskole. Dette er 8. klasse og 10. klasse jeg snakker om, ikke sant? Delvis også videregående, første videregående. Men det har ikke vi mål for i Bergen. Nei, fordi at det jeg lurer på, med det jeg hører, det er jo det at jeg lurer på om denne hasjrøykinga som er høyere opp på videregående nivå, og at vi finner at det har vært en tendens i forhold til sånn prektig ungdom, at de eksperimenterer med det i høyere grad enn tidligere, og det blir ikke fanget opp der på grunn av alder. Nei, det blir ikke fanget opp her. Så det er mulig at du snakker om to forskjellige ting. Ja. Ja, og i tillegg til at vi vet at det er en gruppe som vi ikke får tak i disse skoleundersøkelsene, for at de ikke er på skolen av sånne grunner. Og det er klart, de er ikke målt, men vi vet at de er der, og vi har målt de når vi har oppsøkt de, og da finner vi de. Jeg tror nok kanskje det kan stemme, fordi alle guttene vi ser, det er stort sett videregående. Ja. Og det kan jo passe litt med det at man blir senere god nå,
Sånn at, og det gjør jo at kanskje rusdebuten øker av den grunn, men at vi kanskje ser, og det ser vi jo på kriminalitet nå, den øker jo i aldersgruppa 18-20 år. Den går ned i aldersgruppa. Ja, og det passer jo også litt med det vi ser her med at økningen av opplevelsen at vi ikke skal begynne å drikke før 18, og at de faktisk i stor grad etterlever det i større grad nå enn de gjorde før. Når de kommer til 18, oi, nå skal vi, sant? Da skal de debutere med litt bevisst fynd og klem og sånn. Og klart, da er det også lett for at vi eksperimenterer med hasj for eksempel, sant? Fordi også at det er klare signaler også fra politiske miljøer at dette er helt greit. Så det er klart det er veldig, veldig mange ting som er her. En annen forklaring, sant, det er jo det at, ikke bare det at det er motsatt opprør, men at det er blitt så vanlig å se alkohol hjemme uten at det er noe spesielt skremmende fyllekonsekvenser av det, at det er rett og slett ikke spennende for de lenger. Jeg tror det kan være en mulig forklaring, sant. Men så har vi at vi ser dette foreldrerollet, opplevelsen av foreldreregler. Vi ser at kunnskapssenteret sier at skoleprogrammer har virkning, kan ha virkning og muligens har virkning, og noen ikke har det. Så jeg tror at dette her med en lang tiltaksmengde over lang tid som virker sammen i konsert, også er en del av forklaringen. Og går vi til somatikken, dette er da en artikkel av McKinley og McKinley fra 1981, som viser utviklingen av det som heter standardisert dødelighetsrate i USA fra ca. 1900 frem til 1970. Meslinger, skarlagensfeber, tuberkulose, tyfus, influensa og så videre og så videre. Så ser vi at dødeligheten har gått ned dramatisk. Og på hver av kurven så står det en pil, og den pilen representerer det tidspunkt hvor skolemedisin fikk gjennombruddet sitt til å kontrollere sykdommen, enten med medisin eller med vaksine. Og felles for alle kurvene er at mesteparten av dødeligheten er allerede vekke, borte, i det skolemedisin sitt kontrolltiltak kommer. Og den eneste forklaringen på det er jo at den generelle hygiene, økonomi, kosthold som har ført til denne nedgangen i dødelighet før vi får medisinen, før vi får vaksinen. Ja? De generelle folkehelsetiltakene. Og når de kan virke på sånne konkrete smittesykdommer som dette, hva kan de ikke da virke på de tingene som vi holder på med, nemlig som er helt basert av sosial kontekst og levekår. Så jeg har kjempestor tro på at levekårsmodellen, helsefremmingsmodellen, lokalsamfunnsmodellen, som er det på en måte vi kan virkelig få kontroll på, den har virkning. Og så er det selvfølgelig sånn at ikke alle ting som er like populært i alle leirer, sant? Og med det så sier jeg rett og slett takk for meg.